du det vanskelig å forstå og kanskje skremmende, det her med Gud og Jesus og den hellige ånd? Ja, da er du ikke alene. Jeg har så nær sagt, da er du ikke alene i båten. Ja, for dagens bibeltekst, den utspiller seg både på havet og i båten. Men det er kanskje greit å bli minnet på om at i forkant av den bibelteksten jeg skal lese til deg, så har Jesus nettopp sørget for mat til 5000 mennesker ved hjelp av 5 brød og 2 fisker. Og denne teksten jeg skal lese til deg snart, den har kvernet i høyet mitt mens jeg og kona mi gikk tur i dag. Fordi at det handler om hvordan jeg og du forholder oss til det uventet. Og hva ville det uventet være i mitt liv, for eksempel? Ja, det kan jo være det at jeg møtte på en engel. Det ville være uventet. Ville det være skremmende? Det ville i hvert fall være overraskende. Men det ville være fantastisk, håper jeg. For jeg ville håpe at en engel kom med et godt og positivt budskap på et eller annet vis. Hvordan vil jeg forholde meg til hvis kona mi som har Alzheimers sykdom plutselig ble helbredet? Ja, jeg ville på den ene siden bli overrasket, på den andre siden ikke. Jeg ville bli overrasket fordi at det er et fantastisk stort under, og jeg ville bli usigelig takknemlig for at Gud kom Kari og meg og familien våres i møte på en sånn måte. Samtidig så ville jeg ikke ha blitt så veldig overrasket, men jeg ville fortsatt ha blitt veldig takknemlig, fordi at vi skal få lov å forvente det uventet av Gud. Og jeg sier uventet i forhold til dette med helbredelse, fordi at jeg har ingen store erfaringer. Ja, jeg har kanskje det. På egen kropp så har jeg faktisk erfaring med å bli helbredet. Ja. Og så det var en greie i hjernen som var dokumentert med utallige MR-bilder. Men det siste bildet som var tatt, så var alle spor av den skaden borte. Så ja, jeg vet at Gud kan helbrede. Men det er en fantastisk tekst jeg straks skal lese til deg. For den handler om at Jesus plutselig befinner seg i relativt umiddelbar nærhet av disiplene sine midt på havet. Han opptrer på en merkelig måte i betydninga at det står at han hadde tenkt å gå forbi dem. Men i en bibeloversettelse som heter The Amplified Bible, som er en bibeloversettelse som legger ut den dypere mening i både de hebraiske og her i det Nye Testamentet greske ordene som er brukt. Fordi at det er veldig vanskelig å oversette enkeltord fra et annet språk, som for eksempel gresk, til tilsvarende enkeltord på norsk noen ganger, så for å få med seg den dypere meningen, så trengs det flere ord for å få med seg hele meningen i for eksempel et gresk ord. Jeg skal rett og slett lese bibelteksten til deg, og den står i Markus sitt evangelium i det 6. kapittelet, vers 45-52. Og like før dette har altså Jesus talt til masse mennesker og mettet dem, gitt dem mat, på underfullt vis. Og så står det, straks nødde han disiplene sine til å gå i båten og dra i forveien over til den andre siden, til Betsaida, mens han selv sendte folket av sted. Og da han hadde tatt avsked med dem, gikk han opp i fjellet for å be. Da kvelden kom var båten midt ute på sjøen, og han var alene på land. Han så at de sleit hardt med å ro, for de hadde vind imot. I den 4. nattevakt kom han til dem vandrende på sjøen og ville gå forbi dem. Men i den såkalte Amplified Bible så står det «And acted as if he intended to pass them». Og handla på en måte som der det så ut som at
han ville gå forbi dem, og oppførte seg som om han ville gå forbi dem. Og så skal vi se hva som skjedde da. Men da de fikk se ham der han gikk på sjøen, trodde de at det var et spøkelse, og satte i et skrik. De hadde altså ikke forventet det som skjedde. Jesus fikk jo i høyeste grad dratt oppmerksomheten mot seg ved den handlingen han begikk. Det hadde han jo også klart like før, fordi at når det var snakk om alle disse menneskene, så sa disiplene det at hvordan i all verden tenker du vi skal håndtere det her? Vi har jo ikke penger nok til å kjøpe mat til dem alle sammen. Med andre ord, de hadde ikke noen forventninger til eller forståelse av at Jesus kunne gjøre noe ut av vanskelige situasjoner, menneskelig sett umulige situasjoner. Så dermed så reagerte de som de gjorde. Nå er det jo sånn at jeg og du, vi har en 2000 år gammel fortelling som vi kanskje har hørt om gang på gang på gang, men allikevel så vil vi kanskje bli overrasket hvis Gud virkelig blander seg i hverdagen vår i forhold til ting som vi tenker at det er umulig å gjøre noe med. Men ingenting er umulig for Gud. Så høres det sånn ut. For de så ham alle og ble slått av skrekk. Og hvordan møter Jesus mennesker i det umulige? Men straks talte han til dem og sa, «Vær frimodig, det er meg. Frykt ikke.» Han steg da opp i båten til dem, og stormen stilna. Men de var helt ute av seg av forundring, for de hadde ikke fått forstand av det som var skjedd med brødrene. Altså, de hadde ikke klart å forstå hva som faktisk skjedde med dette brød- og fiskeundret. Men hjertene deres var forherda. Og sånn er det vel i våres tid også. Hjertene våre er i større eller mindre grad forherda. Mange av oss tror ikke at det finnes noe guddom der ute. Og selv om vi kanskje tror at det finnes en Gud, så forventer vi ikke at han skal håndtere det umulige. For det er vi vant til å håndtere selv. Så tar vi til oss denne fortellingen som en påminnelse om og en oppmuntring til at Jesus eksisterer og lever enda i dag. Og det er fortsatt minst like viktig som før å ta imot han og det han gjorde på korset. Ha en velsignet, flott tirsdag i Jesu navn. Amen.